veit, så har jeg vært på en forretningsstipend og drosja rundt, som jeg pleier å til det forbindes av ei kjent. Det var trafikk så kolossal at jeg fikk med spanikk. Jeg så 3-4 automobiler og elektrisk trikk. Ja, det mangt, og der de Trondhjem, og mangt å hente derifra. Og nå jeg just ved poenget, det jeg kan anbefale i dag. For jeg har Kandis og Riga balsam og springstepp, sko til deg som stepp. Og hårfagre sin skoge, og de svart og brun, som dere kan ha på lokale, når dere svinger rundt. Kjøp sukkerlade til små pørkjann, den koster nesten ikke noe penger. Og jeg har paraffin og sirfa, blomstra by og servela, alt i verden det har. Sose Bensen om forlades. Sjå i nåde til en stakkars detaljist. Om forlades Sose Bensen om forlades. Om jeg skulle overskride demses frist, dok må love å ikke sette meg ut av dansen. Jeg skal dreive inn kvarte dør, ja det visst. Jeg skal sporen straks fly bort til landsmann Hansen. Han skal skrive opp hele bygda og ta pann. Et lite vinebrød fra Sørens bageri. Et lite vinebrød for tankene på glid. I tangorytma blir det soleklart at dersken min har død. En kasse vinebrød, en kartong halspastill, og pengene strøm inn. Et tønne spekesill gjør tegnevågen sting. Nei, skal en slå seg opp som handelsmann, bli storkarpe og pø, eit no bedre.